Vent til vi kommer i halsbukten og skal... Han skal ha... Må ha noen 80 selvfølgelig. Han må ha 85. Her rykte det jo 5 poeng. Det er mye, altså. Han må ha 4-5-80, han. Han må ha 4-5-80 for å vinne. Gratulerer, Marius.
avgjort. Da ble det avgjort, tror jeg. 5-8 der og der. 6-8, tenker jeg. Ja. Ja. Det er alltid viktig. Vi får se da, vet du. Gratulerer, Andreas!